Norge skal stimulere næringsklynger og vil opp på et globalt nivå i denne sammenhengen. Regjeringen ønsker å stimulere norske bedrifter igjen til å samarbeide for å vinne kampen mot utenlandske konkurrenter. Avansert teknisk undervannsutstyr til oljebransjen. Her på Ågotnes i Hordaland er det flere hundre bedrifter som lever av service og vedlikehold på subsea-utstyr. Mange av dem er en del av næringsklyngen NCE Subsea. Det betyr at vi både har mange samarbeidspartnere som da er leverandører til oss, og som gjør at vi som klynger sammen så sterkere enn vi ville gjort hvis vi hadde vært alene. Norge har allerede 12 næringsklynger på nasjonalt nivå. Nå ønsker regjeringen å sette en ny merkelapp på de beste av dem. Vi har hatt såkalte nasjonale centers of expertise. Nå skal vi ta det opp enda et nivå og lage globale centers of expertise. Men når da Norge velger å definere noe som et global center of expertise, venter dere for noen form for internasjonal anerkjennelse for det? Vi har allerede mottatt både priser og anerkjennelser for måten vi har dannet National Centers of Expertise. Og jeg ser jo ikke bort fra at de globale sentrene også vil vekke oppmerksomhet. Det får vi håpe. Næringsklyngen på Ågotnes har raskt vokst seg stor, og nå ønsker de å bli valgt ut som en av maks fire med titelen Global Center of Expertise, som vil få statlig støtte til videre utvikling. Dette er verdens største subsea-miljø innenfor drift og vedlikehold, og det vil derfor være naturlig at dette NCE subsea-klyngemiljøet får lov å utvikle seg globalt. Innovasjon Norge lyser ut pengene i dag, og søknadene skal være ferdig behandlet til sommeren.